Hei, da er det enda en video på kanalen min. Jeg vil bare si noe helt før jeg starter. Jeg har sett at det er blitt mindre og mindre seere på videoene mine, så etter dere har sett noen videoer her, del den på Facebook, Twitter, Instagram. Jeg tror ikke jeg går og deler på Instagram, men hvis det går, del det dit. Det jeg skal vise dere hvordan man lager i dag, er et grishyll som sier pang. Jeg har tatt av det røde ut på med gaffateip. Jeg elsker gaffateip. Hvem som ikke liker gaffateip? Hvis noen som ikke liker gaffateip, si fra ned i kommentarfeltet. Og måten jeg tenkte å gjøre det på, er at jeg tipper de fleste av dere vet at hvis man putter en ert oppi oss, eller teip igjen eller noe sånt, fremme i tuppen alt med det lunta er, så kommer trykket til å skyte erten ut og så si pang. Men det er ikke akkurat sånn jeg tenkte å gjøre det i dag. Jeg skal gjøre det på en annen måte, hvor jeg bruker noen sånne som faktisk krymper når de kommer i kontakt med flammer eller høy nok temperatur. Og de krymper seg ganske så smått. Så det skal jeg bruke. Og jeg skal bruke, i stedet for en erte å legge inn i, så skal jeg legge en skru inn i. En helt vanlig skrue. For at alle vet at jeg har en skrueløs i hodet. En liten vits. Og så skal jeg bruke den trofaste gaffateipen. Igjen, hvem er det som ikke liker gaffateip? Hvordan går det til å ikke like gaffateip? Det går ikke annet. Det er umulig å ikke like gaffateip. Du kan gjøre alt med gaffateip. Jeg har sett Mythbusters, de laget en båt med gaffateip. De overlevde i villmarken med gaffateip. De holdt en bil oppe i 15 timer med gaffateip. Altså 5, 10, 1 og så 5 timer med bare gaffateip. De brukte sånn 2, 3, 4 ruller med gaffateip, men fortsatt de klarte det. De bygde en bro ut av gaffateip. De bygde klær ut av gaffateip. Og jeg skal forresten, her er en liten spoiler alert for lenger frem i serien. En ting som jeg har bestemt meg for. Før slutten av 2015 så skal jeg lage en dress ut av gaffateip. Det blir mest sannsynligvis litt før jul. Så dere som går på samme skole som meg, dere kan bare glede dere til å se meg i en dress av gaffateip med den alles favoritt kuleste flosshatt noensinne, gaffahatten. Lagde den selv, brukt 3 timer på den. Jeg brukte den på juleavslutningen i 2014. Kos meg. Så nå er vi 3 minutter inn i videoen og fortsatt ikke gjort noe, bare tulla. Så da får vi prøve å starte. Det som er problemet er at jeg har ikke noe til å holde telefonen min oppe utenom mine egne hender, så jeg liker ikke lyset her. Prøv å sette kameraet litt lenger til siden. Nei, lyset kommer fortsatt i veien. Dumme taklampe! Han spør faren min om han har en gammel kassettholder. Hvis dere lurer på hva jeg skal med en gammel kassettholder, så følg med til en video enda senere i kanalen min. Og avslører jeg enda mer hva jeg skal gjøre. Ok, det første vi vil gjøre, bare for å si det, de her er for å kjøpe på Biltema, Bilekstra, Felleskjøpet, stort sett alle jernvarebutikker, Claes Olsen, mest av jernvarebutikker. Husker ikke et navnet på dem. Legg sikkert navnet i beskrivelsen under her. Så det første du har lyst til å gjøre, du får ikke kjøpt dem like langt som et grishyll, eller kanskje du får kjøpt dem. De finnes i veldig mange forskjellige størrelser. Men du er nødt til å måle opp litt større enn grishyllet. Hvis du ser her, så måler jeg litt større, sånn at tuppen går litt over. Grunnen til det er for at da er det lettere å gjøre det tett, pluss at da har du, det er bedre å ta for mye enn for lite.
Tipper alle som har hørt ordtaket. Så tar du bare en tang, trofaste tanga. Alt mitt utstyr er trofast. Så klipper du litt under grisehjulet. Bare for at, igjen, jo mer jo bedre. Ikke bruk opp alt. Det er for mye. Gaffateip blir aldri nok. Aldri. Går ikke an til å få nok gaffateip. Og en annen grunn til at du har lyst til å ha mer av den gummien her, er for at du skal bruke fyrstikker. Fyrstikker til å få ordnet det. Og lunta er lettantennelig, som alt fyrverkeri er. Det som er at dette blir så utrolig smått at du kan stort sett lage en kraftig rakett ut av dette grisehyll. Mest sannsynligvis så kommer det å begynne å brenne da. Men noe jeg så når jeg skulle begynne med dette, er at tuppen på grisehyll har blitt klemt sammen. Jeg ikke liker. Og da bruker jeg bare en penn til å utvide hullet der, så jeg får plass til en skru oppi. Så jeg lett bakenden tipper på at, nei, det blir for stort. Ta i fronten på skruen, og så prøv å stappe den forsiktig nedi. Pass på å ikke kutte lunta, for den er viktig. En av de viktigste delene i et grisehyll. Etter å feste den på, så har du stoppet en god del av trykket. Når du tenner på lunta, så går den ned, og så fyres den av. Da er det som gjør sånn at den flyg, er at det er såpass mye trykk som går ut, og ikke nok som går ut på andre siden også, og da flyger den bare rett fram. Da skal vi ta den her. Stappe den forsiktig nedi. Igjen, pass på lunta. Den er viktig at du ikke tar fyr på. I hvert fall ikke når du har den i hendene. Det er sikkert noe bedre måte å gjøre dette på, men jeg vet ikke om noe bedre måte. Lek meg med fyrstikker på rommet. Wow! Ikke lures det. Først jeg har lyst til å si noe, er ikke gjør dette hjemme. Og allerede nå så kan dere se at den blir utrolig mye mindre. I hvert fall på tuppen her, så er det 3 tjukkelser her. Der hvor det ikke gjort noe med flommen. Her hvor flommen er faktisk, gummien er satt seg totalt i rundt. Og her hvor det ikke er noe, der er helt, nesten helt tett. Så du klarer ikke å gjøre dette med en fyrstikk. Det går ikke an. Du må ha flere fyrstikker, og det er bare skummelt hver eneste gang jeg gjør det. Fyrstikker er flammer. Flammer er farlig. Vær forsiktig. Jeg har ikke ansvar for noe av det dere ødelegger. Og gummien her blir utrolig varm. Vær så snill, ikke ta bort det med en gang etterpå. Med mindre du er heldig og at den ikke blir så utrolig varm. Men vær forsiktig med lunta. Jeg gjorde dette i går også. Det tok fyr. Bestefar min ble sur. Far min ble sur. Familien min ble sur. Nå er jeg rett opp med lunta. Og da er bare varmen fra fyrstikken, ikke flammen, bare varmen. Der, det er tippet på det nok. Vær forsiktig, det kan smelte faktisk, den gummien her. Kan smelte og smelte fast i fingrene hvis du tar bort den rett etterpå. Så vær forsiktig med det. Utsvart grisehyll. Ganske simpelt. Hvorfor dere ikke gjør dette hvert år for å få grisehyllet til mer kraft, skjønner jeg ikke. Det er råartig. Men nå er vi ferdig med fyrstikkene. Trenger ikke dem mer. Nå er gaffateipen. Gaffateipen skal ligge tett i rundt toppen her. Det kan klemme igjen, og så har jeg noe elektrikerteip. Det er
De kan faktisk holde strammere enn gaffateip, men det skal holde tett. Virkelig tett. Jeg prøver å finne en alternativ måte på å holde mobilen min oppe. Sånn. Da kan jeg bruke gaffateipen her. Det er ikke akkurat den sterkeste gaffateipen jeg bruker her nå. Men det er den jeg har tilgjengelig fra andre gaffateiprullen min. Bruker jeg til å holde telefonen min. Du vil at det skal være tett på begge sidene. For hvis det bare er tett på en side, så blir det mer trykk på den andre siden. Og da smeller det, eller da begynner flammen å komme ut på andre siden. Fysikk. Egentlig ikke. Det er bare logikk. Du skal ha det tett, utrolig tett, rundt hele grythylet her. Ikke bry deg om at det blir for mye. Men du skal sprenge det uansett. Det er ikke sikkert at det blir så mye stor eksplosjon på grunn av at det er så tett. Men kanskje. Alt trykket må gå ut et sted. Tuppen kan det faktisk komme ut av. Baken her tar og klemmer igjen for at trykket ikke skal gå ut der. Det blir mindre trykk som kan komme seg ut der. Da. Ser ikke fint ut, men det virker, tror jeg. Vet ikke. Jeg gjorde det i går, men ja. Sa pang da, men jeg vet ikke hva jeg kommer til å si i dag. Det er ganske så mørkt ute. Kanskje dere ikke ser meg når jeg er ute. Ok. Opp med kniven. Nå kutter jeg bare av gaffateipen, for jeg ser at dette går ikke. Det blir en svær klump her, og ingenting der, for at gaffateipen ikke var satt i nok vinkel. Så ny gaffa. Der. Igjen, snurre det godt i rundt. Du vil ha det tett, men ikke tett igjen på toppen ennå, for det skal du gjøre etterpå. Grunnen til at du skal gjøre det etterpå, er for at da får du tettere. Hater gaffateipen akkurat her. Det er den dårlige Claes Olsen-typen. Det er én ting. Den ene tingen Claes Olsen ikke klarer å lage, og det er gaffateip. Jeg er ikke sikker på hva den andre gaffateipen min er fra. Jo, den er fra den jernvarebutikken med der ARG Data var før. Ok, det får være nok gaffateip. Det er en god del. Og nå har du tull der. Det er såpass enkelt å bare klemme igjen. Klem det igjen. Ok, hvis det ikke ser ut som en klump her for dere, så vet ikke jeg hva som er med synet deres. Men ser ganske så ferdig ut. Håper det er ferdig. Det som er at lunta kommer ikke til å slukke på grunn av oksygen. For at når den kommer seg inn, så er det et åpnerom her som kommer til å få oksygen inn. Den trenger ikke mer enn oksygen enn det radius, nei, diameteren ganger pi. Tror jeg det blir. En stund siden vi hadde om det på skolen, så. Det var enten diameteren som er fra ene siden til andre siden ganger pi, som var alt det rundt, alt det 3,1415, og en haug med andre tall lenger bak sånn. Men eller blir den tallene står den veien, ikke den veien. Men et eller annet sånt. Enten var radius eller diameter. Hvis du ikke vet hva radius eller diameter er, søk det opp på Google. Men da er denne ferdig. Da er det eneste som mangler å teste den ut. Vær så snill, virk.
har ikke lighter i nå lenger, fordi at den gikk tom for gass, og så tok jeg den her. Jeg vil prøve å finne ut hvordan den her fungerer, for det gir ikke noe mening for meg at den her skal faktisk fungere. For den her produserer, må minst produsere opp i hvor lang er gnisten på den tingen her da? Gnisten på den tingen her kan faktisk komme opp i 1 centimeter hvis du er heldig. Altså 1 centimeter i gnist på en sånn er 10 000 volt. Det er mye. Det er sykt mye. Men det er noen ganger den... Nei. Kanskje dere kan se det. Ja. Jo. Nå er jeg jo på halv centimeter, altså 5000 volt. Ja, dere lager i hvert fall ikke en gnist på. Hvor vanskelig da? Nei. Der. Halv. Ser ut som en 5000 volt den der lager. Hvis dere ikke tror på at 10 000 volt er 1 centimeters gnist, søk det opp. How many volts to make 1 centimeter gnist? Vet ikke. Men da skal jeg bare kutte her, så er jeg tilbake om noen få pikosekunder, som er en rundt en milliondels sekund. Start. Ja. Hei. Da har jeg klart å tenne på grisehyllet. Jeg har fått en annen person til å holde kameraet nå. Så skal vi egentlig bare tenne på. Nissan er redd. Nissan. Wow! Pang! Han lager ganske så godt smell da. Helt borte. Så det virket i hvert fall. Enda et prosjekt som av en eller annen grunn virket. Skjønner ikke hvorfor alt som skal eksplodere til meg. Så da er jeg bare opp på rommet mitt og redigerer videoen, så er jeg ferdig. Hei, da sitter jeg og redigerer videoen. Men jeg kom på, mens jeg satt og redigerte her, at jeg har glemt noe som jeg pleier å gjøre i alle videoene mine. Si fra hva dere skal gjøre etter dere har sett videoen, som er at dere skal like. Hvis dere trykker på dislike-knappen, så skriv ned i kommentarfeltet hvorfor dere ikke likte videoen. Hvis det er på grunn av at jeg lekte meg med fyrverkeri lenge etter 1. januar, så ikke del til politiet. Jeg tror jeg kommer til å få en liten bot for det. Vel, jeg er ikke over 15 ennå. Så er mamma og pappa som får boten der. Trykk den røde abonner-knappen eller subscribe-knappen. Si fra til venner og sånt hvor de kan finne kanalen. Når du trykker på den der del-knappen nedi rett over beskrivelsen, så trykker dere, kan dere kopiere linken der. Den linken begynner der sekundene under her begynner. Og skal vi se da, hvis jeg bare trykker på samme der, det står del der, foran der står legg til, og etter det står det mer, men det er en link, en forkortet link, så dere ikke trenger å skrive ned youtube.com/et eller annet, jeg lik E6KWXYM og alt det der. Det er bare irriterende, så dere kommer ikke til, jeg tror ikke dere kommer til samme video, jeg er ikke sikker på det. Men det er mye lettere å kopiere den linken som står under her. For det er youtube.b, og da trenger dere ikke ha med .com heller. Men det er b/
Og så er ikke watch spørsmålstegn V, og så er lik. Da er bare E6KWXYMMIAK. Da er bare det som står direkte sånn. Så like det som like hvis du ikke likte videoen. Hvis du ikke likte videoen, skriv ned i kommentarfeltet hvorfor du ikke likte videoen. Og trykk på røde subscribe-knappen, eller del-knappen, som det også heter på norsk. Og så si fra til alle vennene du vet om kanalen min, og få dem til å se på. Sorry for håret, men dusja før jeg gjorde det, så jeg fikk ikke noe tid til å ordne håret, og så gidder jeg ikke ordne håret på kvelden etter skolen, og sånn. Det er ikke noe jeg skal vise håret til da. Så, ha det.